Sendingen er presentert av Metzler MC-dekk. Kjør trygt, kjør smart, kjør med Metzler. Thank you.
eller seks førere kjemper om tredjeplassen. Thank you.
du. Kim Arne, ja. Hvordan føler du det gikk? Jo, jeg synes det gikk over all forventning, skulle du si. Så jeg har ikke vært bort på sykken, ja, det var over et år siden, skulle jeg si. Da jeg var bare kjørt litt trening her, så det gikk jo over all forventning. Så da måtte jeg ta det så jeg kom, og det gikk jo veldig bra, så det, jeg er veldig fornøyd. Var det noe du følte gikk spesielt bra eller dårlig under racet? Nei, altså, man må bare gjøre det beste ut av det. Når man starter helt bakker, så er det litt av en arbeid man har framfor seg. Så jeg hadde ingen forventninger, skulle jeg si, for løpet i dag. Så jeg tok det beste jeg kom, og det gikk jo for så vidt veldig bra. Ja. Nå som du har fått sånn en pangstart, hvordan tror du sesongen blir utover? Nei, jeg har ikke lagt noen plan. Jeg tok det løpet her bare på sånn spontant, skulle jeg si. Så det skal egentlig bare stille opp her for å kjøre sykkel, så det ingen planer. Så når skal du kjøre neste gang da? Nei, det er noe å løpe om en liten stund, så det begynner vi å ta det derifra. Et helt løp i dag. Tusen takk skal du ha. Norvald. Hei. Hei. Hvordan føler du det gikk? Ja, jeg følte det gikk egentlig ganske greit. Jeg visste jo at Carl hadde et bra tempo. Han hadde en god start, og jeg tenkte jeg skulle henge på slutten, så måtte jeg ta i litt for å holde følge med faktisk. Men heldigvis så klarte jeg å komme forbi han på neste siste runden og prøvde liksom å holde han bak meg. Og så heldigvis for han da, så gikk han jo på trynet. Det gjør jo bare at jeg får enda mer poeng. Men jeg følte jeg kjørte bra, men litt ting går an å forandre til neste. For sykkelen var ikke helt optimal, men det nærmer seg. Så det var bra. Enn resten av sesongen, har du noen planer? Nei, det er vel bare å fortsette sånn som vi holder på nå. Det er jo det som er skal til for en vinner, men selvfølgelig, det er jo å være mest mulig på pallen, det er jo det som er viktigast. Så får vi se til slutt. Mm. Tusen takk skal du ha. Ja, takk skal du ha. Runar, ja. Hvordan følte du det gikk? Jeg følte det veldig bra. Jeg datta litt i starten, men hvor det kjører meg opp, og så var jeg vel oppe på tredje, tror jeg. Og så kom en Kim Arne, og så ja, var det en close kamp med Kim Arne. Det var veldig tøft. Er det noe du føler gikk spesielt bra eller dårlig under racet? Nei, løpet var veldig bra. Starten var dårlig, så jeg kom litt bakpå. Jeg tror jeg var nede på, jeg vet ikke, sjuende kanskje eller sånn. I første runden så klarte jeg romaning, og så plukket en etter en, og så kom jeg opp og ja, tredje, fjerde, sammen med Kim Arne, og da ble jeg liggende og fight med Kim Arne her da. Og det var closed overalt. Det var veldig tøft. Så hva er planen nå resten av her og så sesongen? Sesongen? Planen er å holde meg inn i topp 5 da. Det er det som er målet da. Så jeg har kjørt veldig bra på tørt nå i egentlig 2-3 år. Så jeg har liksom prøvd å henge dette litt på tørt. Så det løsnet egentlig å kjøre bra her på tørt i fjor, men da krasjet jeg jo bare NM-en i fjor, da brakk handen, så da avsluttet jeg jo sesongen her i fjor. Så det er jævlig bra å gjøre det godt nå. Gratulerer, tusen takk skal du ha.